som det er Tordeschi i Italia, så tenkte vi at det passer godt å lære litt om den italienske kulturen. Og hva er vel mer italiensk enn opera? Dere skal få synge fra Libiamo, den sangen som vi sang nå. Seriøst? Nice da. Er du klar til det, Ja. Skal inn. Min tur? Ja. Det så dårlig. En skapra. Skap inn, inn, skapra. Ja. På open house. Det ikke stramme. Og koppen skal jobbe. Det derfor, der jeg kjempe etterskudd for at jeg sier il cantico. Men du skal si eil. Eil cantico. Da her er det bare å gønne. Vi har vært på Simla på fest før, på Røros. Vi har vært på Simla senge før. Jeg tror ikke vi så oppløst da, så vi må bare få... Det blir jo denne rautinga ute her også. Johannes og Kari skal få si. Ja. Kanskje mer klang og mer det tekniske på plass, men det er ekstra poeng for innlevelse. Så vinneren må bli... Therese og Niklas! Ja, vi har bedre stemmer, og det er godt å ta med seg videre.